kanskje litt på skolen. Har en crush på den dama i den lyse blå kjolen. Han prøver å ha litt is i magen. Gutta spiser godteri hele dagen. Det to-tre timer til han slutter på skolen. Har en crush på den dama i den lyse blå kjolen. Han prøver å ha litt is i magen. Gutta spiser godteri hele dagen. Den eneste candyen han vil ha. Crash.